Grådighet. Dessverre er grådighet stort sett å være seg selv. Heldigvis er vi ofte ikke det. Bibelen beskriver mennesker som personer som tenker på oss selv først, når alt kommer til alt. Til og med når vi gir, har vi baktanker om lønn, heder og ære. Vi vil ha mer. Noen beskriver grådighet som en kvalitet, som en overlevelsesevne. Det tragiske er jo at jeg kjemper imot deg. Jeg er grådig fordi at du er grådig. Den verste overlever. Sånn ser det ofte ut. Løsningen er å miste seg selv på en helt spesiell måte. Du mister deg til Gud. Der hos Gud får du alt. Ufortjent. Din verdi, din identitet, din framtid, ditt liv. Grådigheten dør hos Gud. Ikke ved å tilfredsstille begjæret, men ved å få et nytt liv. For vi minnes de ordene Herren Jesus selv sa, det er saligere å gi enn å ta imot.